heter Hilal Kømmes, og i denne episoden av Epsilon-samtaler så har vi snakket litt om oppveksten min, hvordan det var å vokse opp i Drammen, og ha en flerkulturell bakgrunn, min religiøse tilhørighet, min tyrkiske identitet og min norsk identitet. Jeg har vært aktiv i forskjellige debatter, samfunnsengasjementer. For tiden er jeg aktiv i Drammen Omegn Tros- og Livssynsforum, og ikke minst Buskerud Innvandrerråd. Og i det siste så har jeg vært veldig opptatt med å gå ut med info i forhold til korona, og oppdatere minoritetssamfunnet om det som skjer i forhold til koronarestriksjoner, om påbuder og forbuder, hvor man kan gå seg lettvill i jungelen. Også bortsett fra det har vi pratet litt løst og litt fast om livet og hvordan oppveksten min har vært i de ulike miljøene.